sedan, eller jo inte kampen. Så tänkte vi se att allt är som det ska då inne på kurslokalen och sånt övrigt. Här inne så är det fullt av sådana kurslokaler. Har du lyst att se? Lukka upp då. Är det helt jävla verk? Men lukka upp. Se här. Hvor är det dessa personerna är? Se. Precis, det blir lite grann unaturligt då. Hvis, håller du ikke sant? Jeg ser ikke. Jeg ser jo ikke det du håller. Skal vi se? Se nå! Se nå! Oi! Oi! Dette er Jesus barnet! Må du fryt! Fryt! Hæ? Jeg fryser ikke han når du har kalt tingene inne. Ikke kalt det deltatt for min del. Skal dette liksom være humor? Piano og... ting som ikke finnes. Jeg går på ski. Ikke sant? Jeg går på ski. Jeg synes jeg ble veldig rart, altså. Ikke sant, det er Fritz? Kan vi gå videre? Hva er det dere drømmer? Jeg driver med musikal. Musikal? Ja. Wow, det er sånn sang og sånt nå. Hæ? Kan synge du, Fritz? Og det som er så fint, da. Hei! Hei! Hva er det for noe? Linn. Linn, vet du. Ja, ja. Hæ? Så det er Linn, ja. Så dere synger og gjør sprellhopper. Ja, ja. Så se da, kan vi være med og se? Ja, ja. Kom igjen. Hæ? Dette er gøy! Kom og se på meg. Se på meg. Se hva det gjør med deg. Hei! Jeg skal få leve for evig. Følg meg. Åh! Ba, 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 ba! Fint, fantastisk! Det var bra! Hæ? Var bra! Linn! Ja! Er det du driver med meg? Nei, filmkurs da. Har du på filmkurs, ja? Fysøren er det med sånn kameraer og skikkelig opplegg. Ja. Nå er det pause. Er det pause? Ja. Ja, det er det, ja. Pause. Ikke sant? Det er jo noen som unner seg pause, men i frivilligheten så tar du aldri stopp, så det her er bare jobba på. Noen stopp, så det kan du lære. Wow! Se her, vet du! Er det sånne her movies? Ja. Er det dere driver med her, da? Filmer. Filmer, er det? Ja. Wow! Er det det laget for noen? Horror, hæ? Huh? Witches, warlocks, and... det er noen andre, hæ? Huh? Vi driver å lage trailer til en serie. Ja, akkurat, ja. Gjør du mye skuespill? Nei, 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 jeg gjør ikke noe sånt nå. Det er ikke noe for meg. Ja, wow, soft toys. Ja. Er du ferdig med den, eller? Ja, ja. Ja, slutt. Kan du ta den for det? Han, Fritz Føy så veldig på soft toys. Så det må du si takk. Takk, sier han. Vær så god. Ja. Så ideen vår heter Ryktegård. Ryktegård, ja. Vis respekt. Vær en god venn. Ja, det er viktig. Så applaus. Jeg trodde det var litt mer filming og litt sånn gøy. Ja, akkurat litt av fighta. Ja, fighta, ja. Se her, Slottet! Ja. Har du bandasjen, Fritz, er klar? Sånn, må dere jobbe? Ja. Sånn, ja. Det er moro med vinterkampen. Nå er det litt pausearealer og sånt. Skikkelig opplegg, ja. Så jeg sitter... sitter han der? Sitter han rett ved pianoen, på pianomannen? Hei, sier han! Hei! Hei, er det du heter for noe du er? Jeg heter Jakob. Jakob! Fy søren, så skjønner jeg at jeg så deg spille inn på den der minusmanusen. Hvordan er det? Hva er din yndlingssang da? Min er Great Balls of Fire, kjenner du den? Great Balls of Fire! Ha. Du, den sangen du, den sa du. Han er veldig glad i den der Give Me a Man After Midnight, er det ikke det han heter da? Den gimme gimme, den har den på hele tiden, altså det jomer ut i stuene. Eller stua da, vi har bare en stue, vi har på en måte to roms da. Ja, to roms. Nå gjør det meg flett, så nå går vi. Ja, takk for tiden din. Ja, selv takk. Wow, ordentlig pianoman også, som kan faget. Gå videre. Så får jeg litt sånn hvilepause da. Kan slappe den litt og ta det litt med ro da. Var den ferdig? Ja, jeg tror det er en liten... Ja, det er det bare! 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 Ja, det er det bare!